Jeg heter Martin Sørensen, og jeg har skrevet en forskningsartikkel om tinnitus. Og den er basert på min masteroppgave. Tinnitus, eller øresus som det også kalles, er det mange som plages av. Visste du at 1-2 av 10 personer du møter faktisk har tinnitus? Tinnitus kan oppleves på mange forskjellige måter. For eksempel ved piping eller susing i ørene. Tinnitus er ikke farlig, men det er veldig slitsomt for de som rammes. For å kartlegge en persons opplevelse av tinnitus og tinnitushistorikk, bruker vi spørreskjema. Vi spør for eksempel om tinnitus kom gradvis, eller om det kom plutselig. Vi ser om tinnitusen oppleves periodevis, eller om den er der hele tiden. Og vi måler også personens tinnitusstyrke. Og dette kan man gjøre med en skala som går fra 1 til 100, der 1 er en veldig svak styrke, og 100 er en veldig sterk styrke. Et spørreskjema må også ha god validitet. Det betyr at spørsmålene fanger opp det vi ønsker å ha svar på. Jeg testet ut det norskoversatte spørreskjemaet på over 200 personer med tinnitus. Og gladnyheten er at spørreskjemaet hadde både god validitet og god reliabilitet.